driver Skårnes transport og driver bare med tømmertransport. Jeg har to tømmerbiler. To vogntog med tre ansatte og kjører hovedsakelig i Hjarta kommune, men vi er over hele Østlandet og kjører tømmer. Når vi er innad i Drammen og området, så er vi videre ut fra det området der. Jeg prøver å få til hvem det er år, og så nå de to siste årene har vi vært over 100 000 kubikk per år transportert. Ja, hver av tømmerbilene går mellom 100 000 og 150 000 hvert år.